Jeg må bare også nevne en e-post du fikk inn her i dag tidlig, og det er altså en russebuss fra Elverum. Fantastisk. Altså en gjeng fra Elverum som har laget en russebuss. Det er vel ikke en buss, det er en bil. Ja. Det er den særeste gjengen på skolen som ikke får være med på buss, men som lager sin egen bil. Ellers så bare kommer de bare fra distriktene, der bruker man ofte bil framfor buss. Ja, det er en Ford sånn kassebil, og den heter altså Himmelblå Roy! Himmelblå Roy! Himmelblå Roy! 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 Og det er altså så fantastisk. Det er en ren hyllest i raderesepsjonen, sier det her. Og vi har fått inn mange bilder, og det er altså en veldig hyggelig gjest. Og det at vi på en måte får lov til å være med på årets russefeiring, er jo, altså, det er jo magisk. For ikke å snakke om Holmen da, Halvar Holmen, er det ikke det skuespilleren Blak Himmelblå Roy heter? Bak. Ja. Det må jo være en enda større ære for han. Nei, det er kanskje ikke det. For det er jo ikke Halvar Holmens buss det jeg snakker om her. Det er Himmelblå Roy-karakteren. Og de har også mange, jeg tror de i stedet for vanlige russerop, så har de typisk radresepsjoner opp. Som for eksempel TikTok, ghost clock again, beating my head like a big drum. Eller forum, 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 forum! Nei, det er faktisk, nei, har det ikke. Nei, det har du ikke gått gjennom bildebeviset som de har sendt. Jeg tror ikke du, for du har jo ikke mail. Nei, det har jeg ikke. Men de har blant annet All night long! All night! All night! All night! Og det, ja. Det er, de kommer til å få en kjempefin rusttid, det er helt sikkert. Ja, ja. En sær gjeng, kanskje, men likevel en flott rusttid har dere ventet. Vil vi ønske lykke til. Vi ønsker dere lykke til. Ikke dø i russetiden, det er så fryktelig dumt.